Å steke eller vokke grønnsaker er ikke bare sunt, men også utrolig godt. Grønnsaker som egner seg godt til steking er for eksempel gulrot, squash, mini-mais, paprika og løk. Skrell og rens grønnsakene, og kutt de opp i like store biter slik at de blir ferdige samtidig. Det er lurt å kutte alt opp på forhånd så det går raskt når du skal tilberede. Varm opp en wok eller stor stekepanne til høy varme. Og ha i litt smaksnøytral olje som tåler høy temperatur, for eksempel solsikkeolje. Wok først harde grønnsaker som gulrot og broccoli, og tilsett deretter de andre grønnsakene litt etter hvor lang steketid de trenger. Rør hele tiden i grønnsakene så de ikke blir brent. Krydre med salt, pepper og for eksempel hvitløk, chili, koriander eller en god voksaus. Her er det kun din egen fantasi og skafferi som setter grenser. Stekte eller vokkede grønnsaker smaker godt som tilbehør til det meste, eller som en egen vegetarrett. God middag!